Dette Lars og Hodger. De siamesiske tvillinger og hardtsatsende musikere. Vi kan jo ikke la den lille skavanken her stoppe oss, så vi har startet opp et band, og det kaller vi for The Conradis. Og det navnet ikke tilfeldig, for deres fetter ingen ringere enn entertaineren Kåre Conradi. For meg det rørende å se Hodger og Lars følge drømmen sin. Vi lekte mye når vi var unger, og jeg må si jeg imponert. For det på ingen måte lett å være to i en kropp. Altså, noen problemer blir det jo. Det ikke til å stikke under en stol. Nå har han Hodger fått seg dame, og det kan være litt utfordrende. Det kan det. Og så det jo mer dagligdagse gjøremål. Seriøst, Lars. Nå har du suttet på ramma i halvtime. Er du ferdig snart, eller? Selv om hverdagen kan by på utfordringer, har de likevel et felles mål. Altså, målet, det må være soleklart. Det å bli like stor som han Kåre Conradi. Så nå går vi på steppekurs.